Da går vi oppgave 2H, fortsatt der, på den numeriske delen. Og da dreier det seg om følgende. Øverland, Dekk og Bil AS. Selger dekk til personbilmarkedet. De selger 100 dekk i måneden. Lagerkostnaden 150 per dekk per måned, og bestillingskostnaden 1850 per bestilling. Dermed så S lik David lik 100, altså demand, etterspørsel. S er kostnad per ordre, altså for hver gang de bare gjør en ordre, så koster det 1850 kroner. Før de hele tatt har gjort en bestilling, så koster det bare å opprette en ordre. Og H er lagerkostnaden på 150 kroner per dekk per måned. Så koster de altså 150 kroner å lagre et dekk i en måned. Og så er det bare å gange opp. Det er situasjonen til dette firmaet her, som selger dekk. Og da skal vi bruke en teorien til å se om de gjør det lure ved den bedriften her nå. Vanlig praksis hos Øverland Bil og Dekk er å bestille 100 dekk i gangen, det vil si en bestilling i måneden. Hva er den totale kostnaden når størrelseorden er Q lik 100? Altså, Q er lik 100, og vi skal bare finne hva totalkostnaden er da. Hva gjør vi i prinsipp? Den rett frem oppgave. Hva gjør vi i prinsipp? Vi skal fylle totalkostnaden for det tilfellet når vi bestiller 100 dekk i gangen. Jeg tror det var rett. Ja, vi bare setter inn i TC. Så da setter vi inn da, i total cost. Og da setter vi inn TC 100, så vi skal regne ut funksjonsverdien. Men det er det samme som H halve gange Q pluss D gange S delt på Q. Og så alt dette her er evaluert når Q lik 100. Altså dette er jo formelen, og da kan vi sette inn tallene. Det her var 150 halve gange 100 pluss David, som er 100 dekk, gange S, som er 1850, koster det, delt på 100, og så setter jeg en parentes rundt hele greia, for det er jo nok, og så er det kalkis, og får 9350 nok. Så de har altså, hvis de gjør en bestilling i måneden, så har de under 10.000 kroner, i lager- og bestillingskostnader i måneden. Altså 9.350. Du blir ansatt som innkjøpsansvarlig hos Øverland Dekk og Bil. Du forklarer til sjefen din at du mener at ordrestørrelsen ikke er riktig, og at kostnad kan reduseres dersom det bestilles mindre antall dekk per bestilling, altså mindre enn 100 dager i slengen. Før sjefen går med på å endre ordrestørrelsen, vil hun ha tall på bordet. Hva slags størrelsesorden bør firmaet ha for å minimere totalkostnaden, og hva er den totale kostnaden da? Oppgave I. Hva gjør vi? Hvordan starter vi? Og hvor mye eller hvor lite er det å gjøre i en oppgave her? Hvor starter vi? Ja, det er riktig. Vi setter inn bare EOQ-formelen. For det de spør etter, finn, det her er det oppgave å spørre etter, EOQ, og finn TC min. Det er det de spør om her. For det spesielle firmaet. Men dette er jo formler som vi har gjort i oppgaven foran, så kan vi bruke de resultatene, og det er det som er meningen. Og, og er det en del, så begynner det helt på jordas opprinnelse igjen, og har liksom side lang regning, og det får du ikke noe ekstra poeng på, du bare roter vekk mye tid. Så det poenget med at alt som får oppgitt i oppgaven og oppgaven foran, har vi ikke bare lov å bruke, men det er meningen du skal bruke.
Ja, men da gjør vi det. Da finn EOQ. Og det er jo kvadratrota av den formelen som vi fant i stad, nemlig 2ds delt på h. Da har jeg først satt inn formelen, bokstaver, og så tall. Nå kommer tallet. D-en var 100 dekk. Nei, demanden var etterspørsel var 100 dekk i måneden, og 1850 delt på 150. Setter vi det her inn i kalkisen og får 50 dekk. Bare slik at vi får en feeling med ting. Hvis 100 dekk i måneden er den bestiller, hvis du bestiller 50 dekk, hvor ofte må du bestille? Dobbelt så mange ganger. Det er helt riktig. Så hver 14. dag, eller annen hver uke, så må du gjøre bestilling på 50. 50, to uker, 50, to uker, 50. Det de gjorde før er 100 en måned. 100 en måned. 100 en måned. Det var det de gjorde før. Nå har de 50. Er det lureste her nå? Og da må de gjøre det hver 14. dag. Ja, men hva er den tilhørende tese da? Tese min, vi har en uttrykk for det. Tese min. Men det var jo det uttrykket her, 2dsh, en kvadratrot på, så setter vi inn. 2100 ganger s, som er 1850 kroner, ganger h, som er 150, setter vi inn det i kalkis, og får 7450. Og det er nok. To strek foran og to strek bak. Og da ser vi det at hvor mye er besparelsen sånn grovt sett? Veldig grovt sett. Knappe 2000, eller 1900 kroner. Så man sparer knappe 2000 kroner i måneden på å være litt lurere. Hvor mye blir det i året da? 2000 ganger 12. Det blir 24000 i året. Og så litt mindre da, for dette var bare 1900. Ja. Hva står D for? Det står for demand. Demand. Altså etterspørsel. De har altså en etterspørsel på 100 dekk. Så kundene deres krever en etterspørsel. Men Q-en, det er kommunene bestiller. Så det de gjorde da her nå, naivt. Ok, ja, kundene krever jo 100 dekk i måneden. Fordi at demanden er 100. Right? Da er det demanden. Etterspørselen krever 100 dekk i måneden. Og da tenker jeg om naivt. For de har ikke litt tullete sak. For de har ikke gått på logistikk sånn som dere har gjort. Ja, men da tar vi 100 i måneden da. Ja, det kan du gjøre. Men da blir dette utgiften. Og så kommer dere, og så blir dere ansatt. Ja, men hør noe her, folkens. La oss bestille 50 dekk om gangen. Og så gjør vi dobbelt så ofte i stedet for hver 14. dag. For da blir kostnaden bare dette. Ah, blir det det, ja. Sparer vi penger. Og klart at dette her er litt større firma enn dette her, for det er jo et lite firma. Når dette her blir store internasjonale firma, then this will make a difference. Når du har store kargofirma som driver med dette her, og man mellomlagret og har kanskje kostnader som er mye større enn dette her, Da betyr dette her mye, logistikere. Da betyr dette her mye. Og selv om jeg henvender meg nå til dere logistikere,
så er dette her i aller høyeste grad økonomi. Og da var vi ferdig med denne oppgaven. Så denne oppgaven var egentlig delt i to. Det var mye sånne visat-oppgaver med formler og sånne ting som var litt vanskelig. Men se hvor elegant det her blir da, når vi kan bare sette inn og bruke det maskineriet og den formalismen som vi nå har utviklet i tidligere oppgave. Det anvender vi da her nå for et konkret firma som har disse tallene. Og vi kunne anvendt det her på hvilket som helst firma. Vi kunne hatt det for Posten for eksempel. Det er et typisk eksempel på et firma som kan ha her i mye større skala enn en Mikke Mus-bedrift som selger dekk. Posten er jo kjempestor, og da kan det hende at den 2000 kroner her blir 2 millioner spart i året for Posten, om vi er litt lurere. Derfor synes jeg det var artig å si, du blir ansatt. Og så sier sjefen at sjefen går med på å endre ordrestunden. Før hun gjør det, så vil hun ha tallet på bordet. Bare vise ham dette regnestykket. Bare sleng det på bordet. Vær så god. Udiskutabelt. Spørsmål? Spørsmål til oppgave 2. Hva synes dere om oppgave 2 var artig? Ser dere nytten i dette her? Var det vanskelig da? Skala fra 1 til 10. Totalt sett oppgave 2. 6, 7. Vi prøvde ut den der på 50 dette. Ja. Prøvde å sette inn den formen og i forrige, han vil ikke 50, han vil ikke få 50, for når du setter den i gang så får han ikke, får ikke 50. Hvor får du da? Ja, men det kan vi se på etterpå, at du får det på en annen form. Det kan en kalkes ned på sånn scientific form, men det kan vi ta etterpå i pausa. Ok, spørsmål til oppgave 2. Logistikk, lagerstyring. Dere får det i SM til våren, det er bare å glede dere. Eller har dere SM nå? SM 100, eller hva det er? Dere har det nå? Har du? Ja, men det er noe som heter SM 100, for det har dere nå, eller? Eller har dere ikke SM 100 nå? SM 100 tror jeg er Supply Chain Management, og det andre var det SM 200, det er den som kommer etterpå. Om det heter Supply Chain Management 2 da, det er jeg ikke sikker på. Dere har 100. Har dere hørt om det her lagerstyring og sånn EOQ-formelen før? Nei, men da får dere det til våren. Da får dere det til våren i SM 200, kan jeg garantere dere. Her har dere teorien. Flying start. Garantert til våren. De av dere skal ha SM 200, og det er ganske mange. Og de av dere som økonomer, så vil jeg bare si at dette her er jo økonomi. Greit. Skal vi gå på neste? Neste oppgave, oppgave 3, det dreier seg om kontinuerlig og diskret rente. Da ser vi på oppgave 3. Du får startkapitalen, du har startkapitalen K0 på 10.000 og setter i banken. I den sammenheng så får du, i den sammenheng vurderer du tilbud fra to forskjellige banker. Den ene banken, DNB, de tilbyr en terminmessig forrentning. Og så skal vi i oppgave på neste side ta en kontinuerlig. Da skal vi sammenligne dette her. Man kan ta den første først. Vis antall terminer N det tar for at kapitalen K0 har forrentet seg til verdien K-nils er gitt ved. Pam, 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 pam. Og det her er skrekken for noen og jubel for andre. Vis at oppgaver. Og vi skal vise. Skal vise. At N
antall terminer er ln til k1 på k0 delt på ln til 1 pluss r. Hvilken formel bør vi ta utgangspunkt i? Hvilken situasjon er dette her? Hvilken situasjon er dette her? Oppsparing ble det sagt. Ok, oppsparing. Er dere enige at dette er oppsparing? Det er renteformelen, ja. For det er renteformelen er mer sånn, litt tullete sagt, sette penger i banken-formel. Og dette her er å sette penger i banken. Det er å for så vidt sparing, da. Så man må skille. Men det vi ser på som sparing i vårt sammenheng, det er at vi setter av for eksempel 10 000 i måneden over 15 år for å spare til vi blir pensjonister. Det er sparing. Og for så vidt er jo sparing dette her også. Men det er bare sette penger i bankens situasjon. Det er mer at vi setter penger i bankens situasjon en gang med 10 000, enn at vi setter inn hvert år 10 000 kroner eller 20 000 kroner hvert år. Så da må vi skille litt. Men det er ikke så dumt forslag. Det er renteformel. Er dere som husker den i hodet? Ok, alle slå opp formelsamlingen og gi meg et sidetall. Hvor er renteformelen her? Sidetall. 54, ja, det er likte hastigheten på dette her. 54. Se der, er renteformelen. Side 54 i formelsamlingen. Bra. Lag gjerne et eseløre der. Hva gjør vi? Vi skal ha Nils alene. Hvordan navnet vi har brukt på en regel vi skal bruke, det uoffisielle navnet? Jekkene-regelen, ja. Hva gjør vi? Hva er jekkene-regelen? Ja, sett inn ln, ja. Eller sagt på en annen måte. Venstre side eller høyre side. Høyre side. Å ta ln er en operasjon. Så vi setter ikke inn ln, vi tar ln på hele venstre siden og hele høyre siden. Så det vi gjør er dette. Vi tar ln sånn, og så tar vi ln sånn. Og det betyr at vi tar, ja, har vi ikke plass til dette her da? Skal vi se. Vi tar ln på hele, ja, vi venter litt med det faktisk. Vi venter litt med det. Hvorfor venter vi? Hva gjør vi først? Ja, vi deler med K0. Vi deler med K0 sånn, og så tar vi ln. For da går den mot den. Og da tar vi ln på K1 på K0 er lik ln til 1 pluss r oppe til jente. Og hva skjer nå? Flytter vi den ned dit, det er rett. N-en kansellerer ikke. Nei, den kan isolere den. Kan isolere den, ja. Det er riktig. Og da får vi svaret. Det siste steg har jeg ikke tenkt å ta. DNB tilbyr årlig rente på 3%. Hvor lang tid tar det før 15 000 har forrentet seg? Hva gjør vi? Hvordan løser vi en oppgave her i prinsipp? DNB tilbyr årlig rente, rentefoten er 3, over hele perioden. Og hvor lang tid tar det før vi har oppspart 15 000 kroner, fra 10 til 15?
Hva gjør vi? Ja, altså det vi gjør, vi bare bruker den formelen der. Det er hovedpoenget. Så egentlig det var hovedbusinessen oppgave der. Vi satte inn oppgave B, så satte vi inn bare formel. Ln til Kn på K0, delt på Ln til 1 pluss R. Først bokstaver, ikke rett på tall. Ikke rett på tall. Ta spander på dere mellom regningene der, og nå kommer det Ln til 15.000 delt på 10.000, og renta var 1 pluss 0,03. Og så setter vi inn i kalkis, og det her er det jeg ønsker og forventer at dere kan med kalkis, og få 13,7 år. Ferdig. Det tar altså 13 år, over 13 år, å gå fra 10.000 til 15.000. Det er ganske lang tid. 13 år. Så det er ikke så veldig bra business å putte det i banken bestandig når renta er så lav som 3%. Og du har så lav beløp, så er det ikke så mye. 13 år er ganske lang tid, altså. Neste. Anta at en annen bank tilbyr kontinuerlig rente. Vis at den dimensjonsløse tiden T det tar for at startkapitalen K0 har forrentet seg til verdien KT, er gitt V. Da har jeg et spørsmål. Når vi starter med renteformelen som utgangspunkt, hvilken formel skal vi starte som utgangspunkt med nå i denne oppgaven? Gi meg et sidetall i formelsamlingen. Sidetall i formelsamlingen. 61. 61 ble det sagt. Da har jeg slått opp på side 61. Da har jeg slått opp på side 61. Ok, da tar vi det som utgangspunkt. Og det er oppgave, hva det var, C. Kontinuerlig rente. Kontrente. Da er det K av T, eller K0 ganger E oppi, R ganger T. Det var en eksponensialfunksjon. Da får vi kontinuerlig rente hele tiden. Altså vi får utbetalt renta, jeg skal til å si nesten hvert sekund, altså hele tiden. Men til hvilken pris? Er det noen som husker hvordan vi kom fra renteformelen som utgangspunktet til denne? Er det noen som husker det i prinsipp? Ja. Ja, det kan du si LN på hver side, det er for å løse en oppgave der. Men nå spør jeg om noe helt annet. Er dere å huske hvordan vi utleder den formelen her? Og så vi starter på renteformelen, så ser sånn ut, og da får du rente hver termin, for eksempel hvert år. Men hvis du får rente hvert halvår, hver måned, hver uke, hver dag, hver time, hvert sekund, så du får rente, utbørte rente hele tiden. For nå er det ikke lenge til nyttårsaften, det er ikke lenge til, og da får vi utbetalt renta i banken vår. Da får vi renteinnskudd. Siste året har vi kjent så mye på renta som vi har hatt i banken. Det får vi utbetalt hvert nyttårsaften, altså hvert år. Sånn er det som regel. Men også noen kan tilby at du får utbetalt renta hvert år, eller nei, hvert sekund, hvert brøkdel av sekund. Men da var det sånn, hvis vi bare tar det som en liten digresjon da, da vil vi se om vi får plass her. Det er da at, ja, hvis de nå ikke får utbetalt rente hvert år, men hvert halvår, altså de får det hver sommer og jul,
Da var det sånn at ja, da blir det K0, og så blir 1 pluss R halve opphøyd i N halve. Og da ser vi det her, at ja, hvis vi ikke får det hvert halvår, så kanskje vi får det hvert kvartal. Så da er det, får vi det bare en fjerdedel av renta, men vi får det ofte, 4 ganger så ofte. Ja, men kanskje vi får det hver dag da. Kanskje vi får utbetalt det hver dag, renta. Ja, men da blir det Kn er lik 1 pluss R delt på 365 gange N delt på 365. Det blir gange 365. N gange 365. Så det betyr at du får det 365 ganger så ofte utbetalt renta, for du får utbetalt renta hver dag, men du får bare en 365-dels av renta i slengen. Og da vil det her gå mot, det her blir når 365 går mot hvert sekund og så videre, så går det her mot en eksponensialfunksjon. Sånn som dette. Det var altså bakom formelen, men dette skal vi ikke blande inn på eksamen altså. Dette var litt repetisjon. For det er viktig at dere forstår hvor ting kommer ifra. Slik at vi ikke bare blindt bruker formler. Opphavet eller bakgrunnen til den formelen her, er sånn som det står her nå. Det er renteformelen som er utgangspunktet, og så kommer vi dit. Ved å gjøre den type argumentasjon. Så hvis de spør en eller annen gang om hvor kommer den formelen derfra? Jo, den kommer faktisk fra renteformelen. Bare at du får utbetalt renta hver dag, eller hvert sekund. Ok. Hvordan viser vi den formelen der? Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Vi skal vise en formel der, at tida t er nå, er gitt ved dette uttrykket. Og vi kan starte her. Hva gjør vi? Ja, deler på K0. Nå gjør jeg det veldig fort, for at, ser du hva jeg gjorde nå? Jeg bare flytter den under på andre siden. For det er det det betyr, sant? Vi kunne gjort en mellomregning til, men det gidder vi ikke nå. Nå begynner vi å bli så god. Og nå da? Gjekke ned formelen, ja. Med andre ord. Ta L-en først, sant? L-en på hele venstre. L-en på hele høyre. Og da blir det gjekke ned formelen. Da blir det bare L-en til en karl der. På TK0 er lik. Og så gjekker vi den ned, sant? Dit nå. Det blir R gange T gange L-en til E. Hva er L-en til E? Ja, det er null utkvadrant, kan du si. Og det her er lik. Ja, igjen. Med andre ord, vi kan bare ta bort den her. Den er bare 1. Ser dere å ta svaret? Vi gidder ikke gjøre siste steg en gang i. For det er bare å dele på R, og så er vi der. Kan vi også drukne på eksamen? Nei, dere må ta siste steget på eksamen. Dere må ta siste steget. Dele på R, dele på R. Ferdig. Og så setter vi inn i formel. Det var neste oppgave. Akkurat samme betingelser. Nei, der var det litt mindre rente. Og så ser vi hva vi får. Setter vi inn her formelen. Tida det tar. Hvor lang tid tar det med denne betingelsen å spare til 15 000? Da setter vi inn formelen.
Først, ikke tal med en gang. KT på K0 del på renta, og så setter vi inn. LN til 15.000 del på 10.000 på LN til 1 pluss 0,28. Nok. Sett inn det her og får 14 på et halvt år. Vi har ingen fjerneste anelse hvor det kom fra. Sånn, takk skal du ha. Renta er selvfølgelig 1 pluss 0,28. Sånn skal det være. 0,028, det er det som er renta selvfølgelig. Ikke 1 pluss. For du blander det, sant? For her er det 1 pluss. Ser du det? Da er det 1 pluss. Mens her er det bare delt på R. Og nå er dette her umiddelbart sammenlignbart, fordi at vi har sagt hvor lang tid det tar å gå fra 10 til 15 på den ene måten, kontra den andre. Og det som tar kortest tid er best. Så det betyr at faktisk så det er bedre med årlig rente i stedet for rente hele tiden. Spørsmål? Det var Sparebank Møre. Oppgave 4. Har dere spørsmål før vi går til oppgave 4? Oppgave 4. Og det er, ser vi at finansmatematikk, det er et viktig kapittel. Husker dere den oversikten vi så på? Husker dere oversikten? Er det noen som har sett på forelesning nummer video? Den her 607. Oi, sant. Det er viktig, står det. Hvis du går helt til begynnelsen. Ja, jeg ser det 97 stykker som setter den, så det er jo bra. Husk at dere oversiktsformlene her. Og så lager vi en tidslinjeformel. En tidslinje vi så på den ene veien, som var oppsparing. Og etter vi har spart opp, så får vi lov å bruke. Det var den andre veien. Så lager vi en tidslinje begge veier. Sånn enkel tidslinjefigur som illustrerer hva som er bak disse her to viktige formlene. Så ta en kikk på 607. Vi tror at figuren her også står i boka. Ok, da er det sagt. Annuitets- og serielån. En person har bestemt seg for å kjøpe en leilighet. Og leiligheten kostet 1,2 millioner. Lånet skal tilbakebetales på... Det var en billig leilighet, ja. Finnes det leiligheter i dag til 1,2? Det er jeg ikke sikker på, altså. Ikke i Molde, nei. Ikke egenkapital, sikkert. Ja, det kan kanskje, kanskje litt egenkapital, det kan det være. Tenk at du må bare 1,2 i lån, så kanskje du har en million på bok. Hvem vet? Lånet skal betale tilbake på 20 år, og renta er 5. I hele perioden. For renteformelen gjelder hvis du bare... Eller så er formelen vi har i hele finansmatematikk gjelder under hvilke forutsetninger... Hvilke betingelser er på renta? Som er at
Den samme renta under hele perioden. Det helt riktig. Lånet skal tilbakebetales som et etterskuddsannuitet. Hvor stort blir det årlige terminbeløpet? Vi skal, det er et annuitetslån, og vi skal finne terminbeløpet. Det vi skal betale tilbake til banken hver måned. Hva ligger på terminbeløpet? Både renta og avdrag, eller bare ene tingen? Hva ligger terminbeløpet? Både renta og avdrag, eller begge deler? Begge deler. Alle sammen, slå opp formelsamlingen og gi meg et sidetall. Hvilken formel skal vi bruke? 59. Se her, ja. Dette liker jeg. 59 ble det sagt, altså. Her kommer det spontant. Der er formelen. Finnes det alternativ formel til den der? Litt lenger ned. Den er kanskje litt enklere. Skal vi se bare på å være litt snill eller brutal, jeg vet ikke hva jeg skal si, men med oss selv og bare gå rett på løsningsforslaget. Ser du, vi har bare satt inn formelen først, så tall 96.000. Så la oss si at en termin er ett år da. Det betyr at vi må inn med 96.000 til banken i året. Det er forferdelig mye penger. I 20 år, bare for å ha et Mickey Mouse-lån på 1,2. Altså, det er ikke folk i dag som ikke har lån på over 1 million omtrent. Og dette er et kjempebeskjedent lån på 1,2 million, og likevel så må vi betale nesten 100.000 i året tilbake til banken. La oss si at du tjener 500.000 i året, 500.000. Det er mye penger, ja. Men da går jo mye av det bort i skatt. Så det er netto det du faktisk tjener. Hva er det da? 300.000? 350.000? Det du faktisk tjener netto. La oss si 300 bare for å gjøre det enkelt for oss selv. Og av de 300, så skal 100.000 for å betale og betjene et lite Mickey Mouse-lån. Så står det igjen med 200.000 i året for å leve på. Da skal vi betale forsikring, mat og klær og bil og hus og alt mulig annet. Pensjon. Studielån skal betales tilbake i tillegg til huslån. Neste spørsmål. Hvor mye betales i rente i løpet av totalt? Formelsamlingen gir meg et sidetall. Annuitetslån, rente, totalrente, sidetall. Bra. 60. Der er renteformelen. Vi bare satt inn her. En liten ting. Mange har hatt trøbbel med denne her nå og satt inn. De har rett formel, men de greier ikke å sette inn i kalkisten. Tren dere på dette. Bare et lite triks. I stedet for å skrive 1 pluss R, så er jo R'en veldig enkel ofte. Så skriv da 1 pluss 0,028, som er lik 1 ganger 0,028, sånn som dette. Det kan du ta i hodet. Tren dere på å bruke den formelen der, for når vi ser på løsningsforslaget, så ser du her at dette er måten å sette inn formelen på. Og det er mange som gjør feil her. Og kan bruke fryktelig lang tid på å ta på eksamen. Neste oppgave. Antatt lånet skal tilbake på et serielån. Hva blir det årlige avdraget? La oss se på dette her. Terminbeløp. Hva er det for noe? Det er lik? Avdrag pluss rente, ja, bra. Avdrag pluss rente. Når du har et serielån, så tar vi på serielån.
Hva er det som er konstant når det er serielån? En av disse her to er konstant. Hvilken er konstant når det er serielån? Avdrag, ja. Og hva er avdraget lik? Avdrag er lik, og så skriver jeg serie her. Hvis størrelsen på lånet er K0, og det er en antall terminer, hva er avdraget? K0 delt på N, ja. Det er det faste avdraget hvis du har serielån. Da er denne fast. Når det er andre annuitetslån, så er det hva som er fast? Denne da, kanskje? Nei. Terminbeløpet da er fast. Så det er en av disse to her som er fast. Serie, annuitet. Ja, så den der var ganske enkel da. Men det som gjorde den vanskelig, hvis vi går inn hit, sant? Har vi noen formel for det der? Står det der noe sted i formelsamlinga? K0 på N? Ja, hvor står den da? Si det. Formelsamling, si det. 53 ble det sagt. 53, la oss se. 53. Så der, ja. Der ligger det gjemt. Ser du det på side 53? Ser dere det at det ligger gjemt der? Ok, men da har vi det der da. Men det var ikke en egen formel for det liksom? Med ramme rundt og sånne ting. Det ligger bare gjemt der, fordi at det er nesten, det er så enkelt at vi ikke spanderer en egen formel for det her med ramme, men kanskje vi burde likevel. Men der igjen, side 53. Ok, og så skal vi finne formelsamlinga, nei, så skal vi ta, og finne hva renta er når det er serie. Gi meg formel, sidetall i formelsamlinga, renteformel, serielån. Side 60. 60. 63, ja. Kanskje det var der jeg var. Nei. 53, ja. 53. Der er en, ja. Der er formelen for serielån. Satt vi det inn. Og så får vi 630.000. Ok, så hvis vi har serielån, så må vi betale totalt rente på 630.000. Mens når vi har annuitetslån, så må vi betale 725. Husker dere at det var noen som hadde en veldig god formulering på hvorfor det er dyrere å ha annuitetslån? Dyrest? Skal vi se. R, N, an var 725, 822. Og er en serie, hva det var, 630 blank, stemmer det? Hvorfor er annuitet dyrest? Og noen som får huske at jeg hadde god formulering på det. Hvorfor er annuitet dyrest? Ja, vi har mer penger som forrentes over lengre tid. Så vi betaler ikke så hardt tilbake på lånet. Så her, annuitet, mer penger,
i banken. Mer penger i banken, eller mer penger som vi låner av banken, mer penger som vi låner av banken, for det er det lån det snakker om her, over lengre tid. Jeg tror du eller noe sånt hadde enda bedre formulering på det. Mer penger som vi låner av banken over lengre tid. Eller sagt på en annen måte, i annuitet så har vi veldig lite avdrag ved annuitet, og vi betaler fryktelig mye rente. Så vi har veldig mye rente i begynnelsen, og så begynner vi så vidt å betale avdrag etter hvert. Mens når det er serielån derimot, så betaler vi konstant og knallhardt ned på lånet hele tiden. Da betaler vi steinhardt ned, og da får vi, når vi betaler ned raskere lånet, så har vi mindre rente. Så her betaler vi raskere ned på lånet, og når vi betaler raskere ned på lånet, så låner vi mindre penger av banken over en mindre periode. Da blir det mindre rente. Vi skal holde på i 3 minutter. Så er vi ferdig. 3 minutter. Den siste oppgaven, det er den her med Lagrange. Er det noen som kan rekke opp hånda og forklare den figuren her til meg? Den figuren her. Hva har dette med Lagrange å gjøre? Ja. Du skal, må holde det innenfor begrensninger, som for eksempel kan være budsjettligninger, en budsjett, du har et begrenset budsjett, eller du kan ha begrenset med ressurser. Du må være innenfor den hovedlinjen. Det går ikke an å gå utenfor, for da kommer politiet og tar det. Hvis du har en sånn funksjon, f av x, y, x her, og x der, og y der, og så har du en sånn funksjon. Da ser vi den blå betingelsen. Det er vår g av x og y, som er begrensninger, budsjettligninger, eller whatever. Dette er funksjonen, og den skal maksimeres, men under den betingelsen. Og hva er prikkoppgave her nå? Hva er meningen med prikkoppgaven? Hvis vi skal løse grafisk, hva er den største verdien vi kan oppnå, forutsatt at vi er nødt til å være på en blå? Ok, jeg sier sakte, så får dere si stopp. Japp. Det var en oppgave, var det det året her? Nei, jeg tror ikke det var. Nei. For i år, det året her, så var det, hva kan Lagrange-metoden brukes til? Ta den muntlig. Nå er vi muntlig eksamen. Hva er Lagrange? Skal bruke det å maksimere eller minimere noe under en betingelse. Ja, det var så bra formulert at det sier høyt så alle hører det. Du skal maksimere eller minimere en funksjon under en betingelse. Det er 100% riktig. Og hvis vi ser hvordan jeg formulerte det her, så ser vi her nå, det er en setning. Lagrange brukes til å bestemmelse av ekstremalverdier, det er maks eller min da, av en funksjon med flere variabler. Det behøver ikke å være to, men vi har bare lært om to. Det finnes en enda mer generell Lagrange, med ikke bare to variabler, men 3 variabler, 4 variabler, 5 variabler. Men da blir det så komplisert at det ikke, skal ikke vi bekymre oss over. Når disse må oppfylle en eller flere bibetingelser, kanskje det er flere bibetingelser, men vi har bare en. Og den er ofte blåske til å si, og den kaller vi G. Så hvis vi skal formulere dette her, så formulerer vi det sånn som dette. 3 ligninger. Hvor mange ukjente har vi? Lagrange.
Hvor mange ukjente har vi? Tre. Tre, ja. Som er? De tre er? X. X. Y. Og lambda. Det er rett. Er lambda interessant? Nei. Nei, den er ikke interessant. Men for at vi, når vi har tre ulike, tre ukjente, hvor mange ligninger må vi ha da for å entydig bestemme det ligningssettet? Tre. Og det har vi her. Du har Lagrange i en retning, som har derivert til å være lik null i en retning. Lagrange derivert til y-retning bare null, og i tillegg har den tredje og siste betingelsen. Bibetingelsen, altså restriksjon. Det er helt rett. Og den kaller vi bare g av x y som en konstant. For eksempel, husk at det er en drosjeoppgave. Pølse og bensin. Greit. Har dere fått med dere at vi har at vi har ja, pepperkakeparty er en ting. Men at vi har spørretime der. Så vi har spørretime både i Kristiansund og Molde, og vi har Kristiansund først. Så jeg håper at kristiansunderne møter opp 12. desember klokka 1. Det er fredag. Da har vi spørretime i Kristiansund. Og så har vi tilsvarende spørretime i Molde på mandag, påfølgende mandag. Er dere klare for eksamen? Føler dere at dere har kontroll på matta? Delvis. Hvordan skal dere disponere tida fremover nå? Oppgaver. Hva vil dere gjøre? Øving. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Og kanskje særlig nummer 6. Bra. I tillegg til det, så tror vi har fire eksamener. Nå har vi gått gjennom den ene da. Så har vi tre andre eksamener, så simulerer en fire timers. Er noen som gitt karakter på seg selv som er fornøyd med karakteren? Er noen som gitt karakter på seg selv da? Skal ikke spørre hva vi fikk. Er noen som gitt karakter på seg selv opp med han? Ingen? Ok. Men dere har regnet igjennom. Så gjør øving 6, 4, 3, 2, 1 og gamle eksamener. Så finn dere med på Facebook, og så, og så treffes vi på spørretimen. Greit. Takk for i dag.